Siste stopp, Amerika! Det ser ut som om Pinky Cola har fått seg nye venner i New York. Og supersjeldne snow globes. Lekker sminke, Rosa Pinata. Du er bare så Hollywood, Donatina. Nå kan du samle på Shopkins fra hele det amerikanske kontinentet. Lekesett selges separat, på oss i butikkene og på nett.